mest populære, islam og kristendommen. Og vi spør hvilken av dem er best i test. Vi skal kåre en vinner her i kveld. Vi har Abid Raja her som skal forsvare islam. Og vi har Sunniva H. Jonsen som skal forsvare kristendommen. Vi har altså to av verdens mest populære religioner representert her. I den ene tilber man en fyr som er spikret opp på noen planker som er lagt i kryss. Og i den andre tilber man en blankpolert svart stein nede i Mekka. Innledningsvis så får dere 20 sekunder hver til å reklamere for religionene deres. Abid, du først. Skal jeg si noe positivt om islam? Du må prøve å selge den inn. Ja, det kan være potensielle kunder her ute. Vi skal si noe positivt om islam. Så vi har sagt at det er en fredelig religion som respekterer menneskerettighetene. I tillegg til det så skal vi ha sagt at du har den store renteproblematikken i Norge. Islam forbyr alle renter, så da alle vi som har problemer med banken, vil det problemet løse seg med en gang. I tillegg til det så har jo 1 million nordmenn plaget alkoholproblemer. Og tenk på alle de pengene man kan spare dersom man kan bare forby alkoholen. Ja. Og i tillegg til det så har vi alle disse samlivsproblemer og skilsmissestatistikker. Ja, flott, så tenker man da på barna da. De ville jo fått en veldig bedre tilværelse. Takk skal du ha. Ja, Sunniva, kan du møte denne ordflommen han kom med her? Ja, men jeg vil si at det jeg synes er best med kristendommen, det er at man blir kjent med en enorm gudskjærlighet som er helt grensesprengende. Og det blir en sånn kjempemotivasjon til å gi kjærlighet til andre, da. Det er det. Hvordan ble du kjent med den, egentlig? Nei, det var gjennom at jeg søkte svar på spørsmålet jeg hadde. Ja. Om Gud, og sånn ville jeg, og sånn skal jeg bli kjent med den enorme gudskjærligheten. Nei, som fortsatt driver rundt på smeta der og bruker epler. Nei, da kan du for eksempel gå i kirket. Men du, gjennomsnittsinntekten er jo langt høyere blant kristne enn den er blant muslimer, og det trekker selvsagt veldig opp på kristendommens del. Amir, er det bare fattigmanns trøst du har å tilby her, eller? Nei, altså, det som er at du blir berømt... Hvorfor er alle muslimer så jævla fattige? De er ikke fattige i det hele tatt, de er rike på kunnskap, rike på medkjærlighet og medmenneskelighet. Det hjelper ikke det når flommen kommer og tar dem. Men vi er jo rike på olje. Ja, det er det noen av dem. Vi og vi. Ja, vi er rike på olje. Norge har bare blitt nettopp rik på olje. Islam ligger jo forferdelig etterpå når det gjelder tidsregningen da. Dere er på 1400-tallet eller noe sånt, eller? Ja, men det er vi som egentlig regner tiden riktig. Dere får jo ikke være med på 2000-årsfesten, eller? Sitte hjemme mens vi andre har i moro. Da sparer vi alle de pengene, vet du, om dere aldri kommer til å sløse bort på champagne og alkohol. Ja, det ligger såpass etterøkonomisk at det er grunn til å spare for dere. Men, altså, kristne har jo opp gjennom historien satt i gang forferdelig mange storslagende kriger. Der ligger dere håpløst etter, eller er i ferd med å ta dere igjen litt nå, men... Men har jeg fått ligget lenge etter? Ja, men jeg påpekte at vi er en fredelig religion. Vi ønsker fred på jorden, og ikke noe krig, og... Ja, nei. Men det skjer jo beklagelige ting overalt, vet du, Otto. Ja. Så det kan man jo ikke skylle på den ene religionen eller den andre religionen. Nei, men det er jo det som er så kult med disse bøkene dere har, Koranen og Bibelen, at hvis det er noe som skjærer seg litt grann når det gjelder tolkningen av boka, så kan dere bare si at det står ikke i boka. Ja, eller så kan man si at ja, dette her vil vi at folk skal tro på. Vi sier at det står i boka. Hva sier du at det står i boka? Ja, man kan lese det ganske her og sånn. Nei, man kan lese så utrolig mye ut av det som står i bøkene, ikke sant? For det står så vanvittig mye forskjellig. Jeg har en gammel bibel hjemme, da tror jeg de 40 siste sidene er blanke. Er det for at man kan skrive, liksom? Nei. Hvis man finner noen personer man har lyst til å legge til. Hvis du kommer med det positive tingene med islam her, da, hvis du tar med det, så sier du at du kan ikke... Det er ikke noen 40 blanke sider på baksiden. Det er en fullstendig sett av lover og regler. Det er det Koranen er. Det er en lovbok, Otto. Er ikke det noe av problemet med Koranen, at den er litt for detaljestyrt? Jeg tenker på når det gjelder håndtering av kvinnfolk og sånne ting, at man... Det står såpass, hvis du ikke har lyst til å banke kjæringer, liksom, så... Så må du liksom til fersk hvis du skal være en overbevisende muslim. Ja, men altså det som er, det er den naive holdningen til nordmenn som tror at det faktisk er det, men sånn er det ikke det hele tatt. For kvinnen er jo opphevet så høyt i islam, at man skal respektere kvinnen faktisk mer enn mannen. Når kjæringen da går 20 meter bak på gata, sånn er det far som går i forveien og sier at det er klart, eller? Man kan jo skille det på de mennene som gjør det, men det er ikke religion. Nei. Skjønner. Vi er kanskje ikke så lovfast religion, altså vi er mye mer opptatt av det personlige forholdet man har til Gud. Og hvor stor motivasjonen er for å kunne gi Guds kjærlighet videre, og være... Kristendom er mer en privatsak, egentlig. Nei, fordi at det er en sånn kjempemotivasjon til å være god mot andre, og ja, sine fiender. Islam er jo begge deler. Det er både privatsak og offentlig sak. Altså, ja, vi skal også ha en tilknytning til Gud. Ja. I tillegg til det så skal hele samfunnet formes slik at alle kan tilbe Gud, og den mørke steinen som du vet. Det er ikke den vi tilber, men det er symbolet da på Guds hus, ja, som vi retter oss mot. Hva har dere å tilby etter døden? Evig liv. Evig liv? Mm. Dere?
I tillegg til evig liv, så må jeg si at islam, så for eksempel sier at alkohol er den store nytelsen her, men der, du kan ikke drømme om vannet der vil gjøre deg så bevisstløs at det i seg selv, du kan ikke, det er forbi dine grenser. Du vil ha tjenere, det er alt det du tenker på, det første du tenker på, det vil bare komme til deg. Snakker du om vannet i himmelen nå? Nei, ja, i paradiset. Og Aha. Du kan spise så mye du vil uten å legge på deg. Yes. Og frukter i alle slag, det er da... Kan du møte den, eller? Ja, det kan jeg sikkert. Det står masse om det. Hvordan er kostholdet i den kristne himmelen, egentlig? Ok, folkens, vi må konkludere her. Kristendommen vant. Det skulle jo bare mangle. I en kristen statskanal som NRK. Vi kunne rett og slett ikke tillate at islam vant. Jeg håper du forstår det. Ja, det skjønner jeg. Men jeg synes du kom på en kjempefin annenplass. Ja, to. Og det var et veldig bra forsøk fra islam til å være så langt nord. Så du får bare gå hjem og finpuse litt på religionen din, så kommer du helt sikkert sterkere tilbake etterpå. Ja. Veldig bra. Herlig! Kristendommen vant!